Test stream. Testing, testing. Testing, testing. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hello, anyone watching? Testing, testing, 1, 2, 3. Testing, testing. One, two, three. Vi ska bara ta och testa lite grann här. Testing, testing, 1, 2, 3. Alright, vi ska begynne spillet. Bare for å se om stabilt den maskinen takler det. Anyone watching? Skal vi se, vi skal bare invitere litt folk, bare for å teste rommet litt. Testing, testing. One, two, three, 1, 2, 3. Jeg vet ikke hvor mange som ser på akkurat nå, vi bare har litt teststream. Testing, testing, vi må sjekke litt lyd. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Litt grann høy. Testing, testing, 1, 2, 3. Hvis det noen som ser på nå, legg gjerne igjen en kommentar for å sjekke hvordan lyden. Så det Mats. Eller hvem som ser på fra Nexus, vi skal bare ha en liten teststream. Kan faktisk ikke høre meg selv nå, derfor er at vi har ikke satt opp alt det enda. Vi har fått oss en ny maskin som vi skal teste ut. En ny MacBook Pro. Og der forsvant jeg ut av livestreamen, min egen livestream. Skal vi se her. Alright, vi skal ta en liten thank you. André, vi skal ta og teste lyd litt grann. Eller vi skal ta en liten testplay for å se hvordan maskinen takler det. Spiller litt Resident Evil, vi har ikke kjøpt oss PlayStation enda, men det er rett rundt hjørnet. Jeg ser lyden er litt grann høy, vi skal dempe den litt grann. Skal vi se, lydinngang.
Nei, vi har fått oss en... Jeg ser lyden enda litt grann høy. Det må vi fikse på. Sånn. Er lyden grei igjen nå? Kanskje jeg kunne spike så mye? Jeg kan faktisk ikke høre meg selv nå. Vi skal spille litt for gøy, bare for å teste hvordan maskinen takler... spillingen. Det ser ganske greit ut forløpig. Ingen lag. Ja, litt lag, ikke mye. Skal bare waste litt zombier. Opp under meg. Olle! Suplex! Nei, det var ikke suplex det der. Det var et eller annet John Cena. Stopp. Skal ta finne flere zombier her og waste litt. Jeg har ikke satt opp noe avansert skrive da. Jeg tenkte jeg skulle bare teste kjapt. Hvordan det fungerte på denne maskinen her, om det var stabilt nok. Vi leker etter flere zombie og visse. Som dere ser, jeg er veldig glad å beat the crap out of zombies. Eller melee zombies. Olle! Alright. Så, vi ser ikke hva det er galt for. Boom! Nei, vi spiller litt Mercenaries. Hele spillmodusen går ut på å waste så mye zombies du kan på løpet av kort tid. Prøv å ta litt combo, slike ting. Jeg ser at tiden min snakker ut, så jeg må ta og finne en ny timer for det som ikke er spiller Resident Evil. Det blir litt mye her. Sånn nå. Nei, vi streamer på YouTube da. Vi skulle ikke ha noe seriøs streaming. Vi skal bare teste hvordan maskinen takler den nye maskinen vår. Vi har faktisk fått en ny MacBook Pro. Yes, vi streamer faktisk fra en MacBook Pro. Han ser ut som han takler det ganske bra via OBS. Not bad, not bad. Vi hadde liten... liten stund der jeg konsulerte litt med litt folk som kunne litt IT og noe ting. Vi har litt game via MacBook Pro, eller streaming. Det er veldig greit. Det er litt stabil. Get out of here! Jeg kan faktisk ikke se chatten da, for at jeg spiller på maskinen faktisk. Jeg har ikke en ekstern monitor, så jeg måtte bare prøve hvordan det fungerte. Det er litt mye ganske stabil. Ingen lag eller noe, eller CPU-en er ganske stabil også. Jeg lurer på om dette blir min nye streamingmaskin til litt casual streaming. Streamingen i fremtiden, men vi tester. For dere som lurer, jeg har ikke skjermen oppe nå, så jeg kan ikke se hva dere skriver på nå. Jeg bare tar en rask teststream. Kanskje vi streamer litt mer senere, men dette er bare et test for å se hvordan CPU-en takler det. Ja. Det var ikke greit. Vi skal ta en liten break. Vi skal bare se om jeg sjekker litt kommentarer her. Lyden er bra. Nexus sier det er godkjent. Skal vi se her. Ja. Ikke pretty good. Vi fortsetter. And pickable. I see you. Headshot. Headshot. Ole. Doggies. Nei, de liker ikke hunder. De er litt bad. De liker ikke lassie. Zombie lassie. De switcher til vanlig pistol, som har litt bedre range.
passe opp på den hunden der, som ser han lever enda. Nei, vi spiller ikke vår beste nå. Vi skal ta faktisk opp tid med en ny timer på tiden går ut. Time for sudden death now. Vi har 7 spinner på oss for å finne ny timer. Jeg vet ikke hvor det er igjen. Jeg rakte akkurat på sekunder der. Not bad, Shana. Not bad, Shana. Ikke planen om å bli litt dag i fod i dag, men vi skal bli noe mer safe corner. Ok, ok. Du skal trekke seg tilbake. Gain restraint. Tykke litt piller for å få litt liv tilbake. Timer her, så vi kan holde det litt til. Det er bare en test-stream, bare for å sjekke om maskinen takler streamen, ja. Så kan vi ta Rain the Death from above. For å skyte zombie fra toppen her. Nå kan vi ha flere. Oi, oi. Oh, doggy, not today, not today. Today and get down again. Cheated up, man. Sam's will be here. Vi er litt cornet her, så vi skal bevege oss ut herifra. Kanskje en fast reload der, vi tar frem litt. Den mennen. Vi skal ta og fokusere på disse hundene. Oi, oi. Hunden er litt raske rundt svingene. Vi skal sløse så mye ammo her. Vi tar alle ut med en liten incendiary grenade. Hvis jeg lurer på hvorfor zoomen eksploderer, så tror jeg faktisk jeg treffer oksygentanken til zombier. Nei, nå må vi ta og finne som timer til. Jeg husker ikke hvor den neste var. Vi skal ta og lete litt. Jeg tror faktisk det er feil retning. Prøver denne retningen her, så vi kan finne en ny timer. Vi har 10 sekunder igjen på oss. Har vi en her? No. En her? No. Der har vi en timer på oss. Ah, den tror jeg faktisk ikke rekker. Nesten, nesten. Skal vi se, er det noen som ser på den her i det hele tatt? Virker ikke sant? Tre stykker ser på, sier streamen min her. Jeg vet ikke om vi skal fortsette en runde til. Kommenter gjerne hvis dere vil skal fortsette en runde til. Dette var bare en teststream, bare for å sjekke hvordan den nye maskinen min takler streamoppsettet mitt. Er lyden grei? Hører dere lyd fra spillet greit? Jeg har ikke koblet opp fullt sett i dag. Jeg skal faktisk inn og høre litt selv, hvordan lyden høres ut. Skal vi se, activity. Gi meg en kommentar hvis dere vil at jeg skal streame litt til. Dette var bare en teststream, bare for å sjekke hvordan den nye maskinen min fungerer. Så foreløpig ser det ganske greit ut. OBS takler ganske greit. Jeg skal bare inn i min egen stream og bare høre litt hvordan lyden høres ut. Så
Hva gjør folk på en lørdag utom å drive og stirre på meg? Skal vi se. Vi må begynne å sjekke litt lyd her, sånn som det fungerer. Som jeg ser, jeg har streamen også på min telefon. Dette er bare for å sjekke hvordan lyden fungerer. Skal vi se. Jeg føler lyden fra spillet høres litt høyt ut, så vi skal ta og dempe den litt. Testing. Sånn. Alright, vi kjører en runde til, så jeg kan bare høre hvordan lyden fungerer. Alright. Oi, der mistet jeg mikken i bakken. Alright, vi tar en runde til. Bare for å sjekke hvordan lyden er. Det merkes ikke nå at jeg har dempet lyden fra mikrofonen litt. To sek. Ja. Alright, en runde til. Nei, vi kjører en ny runde med Leon. Dette er Mercenary Mode. Det er en ekstra gameplay-modus i Resident Evil. Som går ut på å drepe så mange zombies du kan på litt sånn der Time Crisis-opplegg. Det er timer. Hvis du går miste går ut for tid, så må du gå og finne mer tid. Vi har fått oss en ny MacBook Pro. Alle Mac'ene jeg har bare kreperer, sånn er det med Mac. Skal vi se. Jeg tror vi faktisk kjører. Ja, nå skal jeg vise litt Tekken her for dere som er glad i det. Vi kjører litt Jake. Han har litt sånn, hva skal jeg kalle det for noe? Extreme melee skills i spillet. Minner meg litt om Tekken. Så dette blir siste runde. Så får dere bare kommentere hvis dere vil se noe mer spilling av Mercenaries Mode. Skal vi se om mikrofonen fungerer greit. Ja, det ser ganske greit ut. Alright. Vi skal prøve å holde ut så lenge vi kan med Jake, men jeg skal prøve å vise dere noe kult med han, for da han er en character som har litt melee skills. Som er litt pretty awesome. Alright, hvor alle zombies han. There we go. Get over here. Boom! Any more zombies around? Det er alltid sånn i begynnelsen at det er litt tricky med å få de til å spawne. Oops. Harry! Bad. Vi hadde en liten golfstang som var swing at us, som vi klarte å parry. Så taktikken her er egentlig bare å kjøre mest mulig melee tech med Jack, jeg husker ikke navnet sitt. Nei, vi tar oss og kjører litt melee tech mode, hand to hand. Jeg tror vi må faktisk bevege oss litt nærmere for at melee attacken skal være mest effektiv. Haha,
Nei, jeg prøver å få til noe heavy funny stuff. Der, ja. Der har vi en uppercut. Og så har vi en et eller annet, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det der. Det var i hvert fall super effektiv, virker det sånn. Og der kommer en god del folk mot oss, så vi gidder ikke det. Come on, come on! Boom! Charge! Olle! Men som sagt, vi har ikke unlimited med... Oi! Dina side er coming. Sånn er det når vi leker for mye. Nei, vi har ikke unlimited med... Vi har faktisk en stamina-funksjon i spillet som gjør at... Skal jeg si? Vi har ikke limited med... Melee attack. Åh, kom an, du kommer bak meg. Boom! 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 Olle! Hadouken! Dette er så epic å se på. Du aner ikke. Kicking out. Who needs a gun when you can just melee? Men som du ser, vi må charge litt opp for hver gang. Boom! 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 Jeg føler den der melee-attacken til Jake er litt OP, men men. And... Skadoosh! Bare litt headstamp. No worries. You don't need it anyway, that head. Nei, dette blir siste stream. Det var bare for å teste og se hvordan maskinen min takler... ja, streaminga. And som dere ser, I'm kicking pretty solid ass. Som dere ser, we're still alive. Boom! And stay down! Vi tar holdet så lenge vi kan. And doggies. Olle, we're out of here. Vi skal faktisk ta holde oss litt i området her, for det er faktisk en timer rett bak oss, eller rett foran. Så vi skal... Doggies are nothing to mess with. Nei, de er kjappe, men pretty annoying også. Ikke så vanskelig å ta ut, men litt kjappe er de. But I'm faster. Not always. jeg tror faktisk ikke vi kan ta de ut med lenge, så vi skal droppe det. Det går, men det er litt mer tricky å ta ut med lenge. Hand to hand, så vi skal bare tvinge de inn i en tight corner her, og se om vi kan få noe ut av det. Få de inn her, faktisk. Come on! Ah, come on! Looks like Lassie have a hander his lunch today. Nei, vi skal tvinge fram litt melee attack nå. Where's my melee attack? Here we go. Boom! Det er så epic den der melee-attacken han sin. Litt OP også. Bring out the gun again. Stay away. Vanskelig. Jeg føler kanskje en av mine favorittkarakterer er Jake, men svinger litt mellom Chris og Jake. Leon er jo en legendary karakter i Resident Evil.
Jeg er overrasket med litt at denne maskinen her klarer denne streamingen her så greit. Da kaster jeg en flash og ser om det hjelper litt. Nei, jeg fikk litt tilbakemelding på at denne her maskinen ikke kunne til å takle streaming så bra. Men det kan være at jeg har ikke så veldig mye teknisk tailing på maskiner og sånne ting. Men yes, jeg har kjøpt meg en ny Mac for dere som har hat eller kjærlighet for Mac. Too bad. For å se. Jeg er nå Mac-frelst, selv om jeg vet at det finnes. Jeg kan få med bedre ting ut for penger der ute, men ja, har vi penger så bruker vi det. Oh, come on. Nei, jeg tror vi beveger oss videre. Vi trenger en ny timer snart, tror jeg. Olle, what the heck? Big guys out. Come on. Jeg tror faktisk vi tar og beveger oss opp denne gangen, i tilfelle det er en timer der oppe vi kan hente. Jeg har ikke chattene for meg nå, så jeg kan ikke se hvem som ser på, hvem som kommenterer, så det må jo bare live with it. Det blir veldig kort stream, jeg skal bare teste litt så maskinen takler det greit. Olle! Det synes som vi har en liten boss på gang, boss fight. Kanskje en liten melee. Wow, I'm taking out big guy, melee attack. Åh, det funker ikke så bra. Nei, vi prøver litt ennå. Yes, ser ut som noen one punch man. Vi tar ut disse her. Big guy! Oh no, oh no. Looks like big guy is having a little munch. Vi tar holdet så godt vi kan. Ser ut som at vi må klare i hvert fall 150 zombies, men jeg tviler vi klarer det. Oh, come on. Nei, vi må slutte å leke. Vi må holde tida. Vi skal bare ta 20 dem opp nå. No more messing around. Jeg tror jeg må bli bedre på headshots. Skal vi se. Vi må finne en ny timer. Så vi har en her borte, faktisk. Og så husk på å plukke opp litt mer ammo, for ammo er en kritisk ting i dette spillet her. And we made it 1 minutt ekstra. Oh, come on. Jeg skulle faktisk skyte en tønne der for å avslutte hele greia, men... Come on, hit it! Ja, der har vi den. Did you die? Yes, you did. Det er faktisk ikke så veldig mye liv igjen. Vi skal ta switchet til melee mode. Sen vi kan hente oss noe ut fra det. Litt super sane mode. Oops, I think we're dead. Nei, det ser ut som det er kvelden for oss nå. Hvorfor har jeg ikke våpen mitt frem? Det ser ut som jeg ble downet i melee-modus. Hadde jeg hatt en pistol foran meg nå, så hadde jeg faktisk klart å overleve, men nei. Too bad, so sad. En person ser på nå. Nei, folkens, takk for at dere så på. Vi tuner ut. Vi kan i hvert fall se at dette gikk ganske greit. Så vi avslutter streamet der. Takk for dere som så på. Peace!